Det har vært mye skrevet nå i media og på Facebook de siste dagene om en lukket mære som ble sjøsatt i går. Hva det du har funnet opp, Per Helge? Saken var at allerede i 2010 så lanserte jeg en idé om å få en lukket oppdrettsmære i betong. Jeg satt jo da som sjefsredaktør i byggeindustrien, og jeg har jobbet veldig mye mot byggenæringen og mot betongnæringen. Og jeg kunne ikke skjønne at ikke vi skulle få samme utvikling innenfor oppdrett som vi har hatt innenfor olje og gass, hvor betongplattformene har bidratt til at milliarder av kroner er sprøyta inn i den norske statskassa. Og jeg tok da opp tråden med de folkene som har jobbet med kondipene og med de marine konstruksjonene i betong, som er kjent lenge. Ikke minst Torleil Olsen i Olav Olsen som doktor tech, som har, den store rådgiverselskapet innenfor offshore betong, som da også står bak kondipene. Og sammen med andre prominente folk innenfor den næringen, så satt vi oss ned og så begynte vi å fabulere litt om hvordan vi kunne produsere en lukket tank i betong for fiskeoppdrett. Hvilke problem løser i lukket mære? Vi løser ikke alt, men vi løser veldig mange ting. Og denne ideen her, som nå realisert, nå flyr tanken, nå ligger den akkurat for øyeblikken i Vågen i Kristiansund, før vi skal slippe til Smøla, den løser veldig mange ting. For det første så er den helt rømningssikker, for fisken kan ikke rønne gjennom to betongvegger. Vi har ikke lus i tanken, for vi henter vann i sjøen, altså i over under 10 meter, og det er ikke lus. Vi har tilfører fersk vatten hele tiden. Vi skifter, denne tanken er på 1000 kubikk, den er pilottanken, og det betyr at vi hver halvtime skifter 1000 kubikk vatten, og det er utrolig mye vatten. Men å skifte vatten i vatten, det er piece of cake. Det er verre hvis du skal pumpe alt det vattnet opp på land, i landbasert anlegg, som jeg har lite tro på. Så derfor så er det å ha en sånn tank flyttende til sjøen, det mest ideelle. Må denne mæra ligge nærme land? Jeg tenker på strøm og sånne ting. Vi skal legge ut en mæra her på en lokalitet som det er Gullklakken, som ligger innenfor broa på Utøya-Hjelmen. Det er da Smørens Handelskompani, Mikael Eines og hans folk jeg jobber med. Og de skal nå teste denne. De har også testet en par andre lukka mæra. Men jeg er ikke i tvil om at den mæra som vi nå legger sjøen, det er den mest avanserte oppdrettsmæra som hittil er lansert i verden. For dem som ikke har sett denne mæra akkurat nå, den stikker hvor langt over vannflata? Ja, akkurat nå ligger den jo lett. Nå har vi bare så vidt vatten inn, slik at den er balansert for den utslippingen til Smøla. Det er jo for øvrig Georg Vettlesen, den gamle redningssjøen, med Reidar Bergen på Bersia som skal slippe den ut. Men når vi nå skal legge den i sjøen for fisk, nå må vi vente på sertifisering og slike ting, så vi regner med at alle de papirene er klar til 15. august, og da senker vi den slik at vi har et fribord på ca. 60 cm. Og på hvilken måte blir det lukket over vannoverflata? Er det netting? Ja, vi må jo ha netting og slike ting, og vi har skvalpepresenning slik at vi slipper overvann, altså at det slår overvann inn i mæra mest mulig, for det er klart at i overvannet kan det være lus. Men skulle det komme i lus eller to eller fem eller tusen inn i tanken, så tar vi hånd om det øyeblikkelig, for det står det sterk strøm, og så alt vannet, alt avfallet, alle uømskheter, avfall og eventuelt tørrfisk, det går jo ned i potte som ligger under tanken, og dette skal jo da pumpes opp med hjelp av en Hevert-prinsipp, ganske gratis. Og som sagt, det å pumpe vann i vann i forhold til å pumpe det på land, er jo da også veldig effektivt og kostnadseffektivt. Størrelsen som er på mæra, testmæra, er den ideell? Eller? Nei, den er ikke det. Men vi må bare teste nå. Det er klart at å teste nå i fullskala vil jo bli uforholdsstyrt. Så vi har nå produsert en mær på 1000 kubikkmeter, men det, er jo ganske, det skal være 1000 tonn vatten der. Og den har vi nå da bygd på Smedvågen på Averøya til på anlegget til Averøy Industripark, som er en fantastisk flott plass å være på. Det er jo da betonmast som har stått for selve
produksjon og støpinga, men vi har også brukt en rekke lokale underleverandører. Og det som så fantastisk med Kristiansund og Nordmøre, at her har vi så mange flinke folk og så mange flinke bedrifter, så nå på tide at disse bedriftene forteller hva flinke de for vi har allerede et betydelig miljø på Nordmøre når det gjelder virksomhet, industri rettet mot havbruk. Mm. Når fikk du ideen, Per? Denne ideen har jeg hatt i mange år. Altså, jeg satt som journalist i Tidens Krav i mange år og dekket fiskeri blant annet og næringsliv. Og jeg har jo opplevd silletida. Jeg kan jo veldig mye om Kristiansunds historie, om klippiske eventyret og alt det som har foregått. Jeg har jo fulgt med det som har skjedd innenfor skipsindustri. Jeg har selv vært styreformann på gamle mellomheftet. Det beste var som var formann i sin tid på Sterkoder. Han ble dessverre drept under bombing i Kristiansund i sin tid. Men så har jeg alltid vært knyttet til denne byen og knyttet til havet. Faren min startet med fiskeoppdrett i Røsvågen i 1963. Det gikk rett vest, fordi vi kunne ikke mer. Den gangen var det mye smurtbra som var levert til sild på Heide på Bentense. De vasket rommene sine på vei ut, og den fettlaget fløyt inn på dammen, og dermed så kom det ikke oksygen til, og så da var fisken. Mm. Det var slik som disse gründerne innenfor oppdrett opplevde langs hele kysten. Ja. Mange store katastrofer og små katastrofer. Ja. Har sluttresultatet blitt likt det du hadde i hodet ut når du hadde tenkt det ferdig? Vi beregnet at denne tanken skulle veie 260 tonn, og når vi veide den på vekta til Ulsenkrana, så veide denne tanken 260 tonn. Så, men det klart, om vi skal begynne å produsere dette industrielt, så skal vi produsere dette på en annen måte. Her jo håndarbeid fra A til Å, men når vi setter i gang en stor industriell produksjon, da setter vi inn roboter, og vi får en helt annen strømlinje produksjon enn det vi har på denne første mæra. Mm. Jeg skal ikke foregripe bidemidigheten, men er det en måte du ønsker at det skal produseres lokalt? Ja, så min holdning er jo at dette skal produseres på Averøya. Smedvågen er ideelt, og vi har et veldig godt samarbeid med eierne av og administrasjonen på Smedvågen. Så vi setter oss ned noe parallelt som vi driver forsøk med denne mæra, som skal drives på Smøla. Så skal vi nå utvikle et industrianlegg i Smedvågen. Mm. Og du ser for deg hele verden som marked? Ja, altså det er jo grenser hvor langt vi kan slæpe disse dunkene. Nå satt vi den første dunken ut ved hjelp av ekran, men den ved jo som sagt 260 tonn, men når vi skal ha mæra som er 3-4 ganger så stor, vi skal jo produsere mæra mellom 3-5000 kubikk, som vi mener ideal størrelse for en sånn dunk, så er vi avhengig av å sjøsette dette via en bedding. Så nå skal vi da bygge en bedding på Averøya. Vi skal legge opp kranbaner, vi skal ha en støpeform som for øvrig vi nå snakker med Kristiansund Mekaniske Verksted og Ole Marius Måland om. Vi får flere slike, og da skal vi da produsere disse dunkene på samme måte som du masseproduserer biler og gravmaskiner på samlebånd. Mm. Helt til slutt, Per Helge Pettersen, når kommer det fisk i testmæra? Vi må jo avhengig av mye sertifikater, altså hver mær, eller hver også denne lukka mæra her i betong, må jo da sertifiseres på den lokasjonen som den skal ligge på. Og ifølge Mikael Eines, som har ansvaret for utprøving, så jeg håper at alle papirene skal være klare til 15. august, slik at vi da setter fisken. Og det har allerede meldt seg en rekke interessenter langs hele kysten som vil komme og følge med og se på dette. Mm. Hvor lenge skal testmæra være operativ? Den kommer vi til å ha i sjøen lenge, og vi kan jo bruke den til flere ting. Så når vi er ferdige med den første perioden, så kan jo den egne seg til for eksempel stamfisk eller andre ting. Så den vil vi jo etter hvert enten bruke i demovirksomhet, eller så vil vi selge den på markedet. Mm. Lykke til videre med prosjektet. Tusen takk.